Hygiene. Alle bedrifter skal ha en beskrivelse og registrering av hva bedriften gjør for å oppnå god helse, miljø og sikkerhet, samt god matsikkerhet. Eksempler på dette er rutiner for blant annet brandvern, renovasjon, rengjøring og rengjøringsmidler, arbeidsmiljø og internkontroll når det gjelder mat. Rutinene beskriver også krav til hygiene. Ordet hygiene kommer av det greske ordet hygieia, som betyr sunn. Å ha god hygiene vil si å være renslig i hele produksjonslinjen, fra man møter opp på arbeid til man forlater arbeidsstedet. Når man arbeider med mat, er det viktig å ha god personlig hygiene, det vil si kroppshygiene, kleshygiene og håndhygiene. Det er også viktig å ha en god produksjonshygiene. Når det er travelt og produksjonen er i full gang, er det fort gjort å glemme å vaske seg. Personlig hygiene vil si at hendene og kroppen vaskes hyppig, og at man jevnlig tar på seg rent arbeidstøy. Hyppig vask av hendene skal være rutine, spesielt før du lager mat, spiser mat, mellom håndtering av ulike råvarer, og selvsagt etter toalettbesøk. Slurves det med håndvasken, kan smitte lett overføres. I produksjonslokalet kan det være mange personer på et forholdsvis lite område. Dersom man ikke er nøye med hygienen, kan kunder eller gjester bli matforgiftet eller få matinfeksjon. Produksjonshygiene er en del av den totale hygienen under produksjon av mat og drikke. Alle råvarene som mottas skal lagres, kontrolleres og kjøles etter forskrifter og bedriftens internkontrollsystem. Ferske råstoffer skal holdes kjølige under hele produksjonsprosessen. Varm mat skal være rykende varm. Hold rå mat og tillaget mat fra hverandre. Det skal være rutine å holde det ryddig og rent under produksjonen, og å bruke rent redskap. Renhold av tøy, redskaper, gulv og inventar er en del av den totale hygienen. Dersom du ikke arbeider og produserer renslig, kan mikroorganismer lett spre seg. Ikke bare via personer, men også via redskaper, verktøy, maskiner og transportinnretninger. Alle bedrifter skal ha en renholdsplan som beskriver de arbeidsoppgavene som skal gjennomføres for å få et forsvarlig renhold. Den beskriver hva, når og hvor ofte rengjøring skal skje, og dessuten hvilke renholdsmetoder og rengjøringsmidler som skal brukes. Renholdsmetoder beskriver hvordan det skal holdes rent, og hvilke renholdsmidler som skal brukes. En oversikt over renholdsmidler står beskrevet i egne produktdatablad i bedriften. Produksjonslokaler skal være delt inn i rene og urene soner. Dette for å unngå kryssforurensning fra urene til rene soner. Sonene skal være skilt fra hverandre i form av fysiske hindringer. I sonene skal det være egnede og adskilte lagringsrom med bestemte temperaturer tilpasset de forskjellige råvarene.